अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान जो तशरीफ़ लाए हैं, ये आरपाइद पार्टी आकर्षुश के सेक्रेटरी हैं और इनका नाम है स्तोले ग्रोते, और आप वज़ीर-ए-आज़म साहब नॉर्वे के ख़ुसूसी नुमाइंदा की हैसियत से तशरीफ़ लाए हैं। उनका पैगाम लेके ये अभी आपसे खिताब करेंगे। वी आर एन एरियस्टर स्टोल ग्रोते हाना सेक्रेटार आकर्षुश आरबाइद पार्टी है और हन हार हिल्सन फ्रा स्टाट मिनिस्टर और हन कल लेसन बिशित लाए स्टोल। Kjære Ahmadiyya-menigheten, tusen takk for invitasjonen og gratulerer med deres 25. årlige stevne. Jeg hilser altså fra statsminister Jens Stoltenberg og fra meg til deres overhode Hazrat Misra Masroud Ahmad. Arbeiderpartiets politikk handler om å bygge et samfunn basert på frihet, likhet og solidaritet. Et samfunn der alle er med, og der alle får oppfylt sine drømmer. Dette handler blant annet om at man skal få ta den utdanningen man vil, at man skal ha gode helserettigheter, og at alle skal få en jobb som de både er kvalifisert til og som de ønsker å ha. Arbeiderpartiet bygger sin politikk på respekt for alle mennesker og alle livssyn. Og jeg synes det er veldig flott at dere fra Ahmadiyya-menigheten inviterer både meg og andre politikere fra andre politiske parti, sånn at vi kan komme sammen og høre hva vi har å si. Statsminister Jens Stoltenberg har sendt en hilsen til dere. Kjære Ahmadiyya-menighet. Det er en ære å få lov til å hilse dere på deres 25. årlige stevne. Temaet dere tar opp er helt i tråd med de idealer vi bygger det norske samfunnet på. Dere representerer en ressurs i det norske samfunnet som vi setter stor pris på. Arbeiderpartiet bygger hele sin politikk på likeverd og respekt for alle mennesker, og vil i samarbeid med alle minoritetsgrupper i Norge arbeide utrettelig for et Norge der alle er med. Lykke til videre med konferansen. Med vennlig hilsen Jens Stoltenberg. Igjen så takker jeg for invitasjonen. Det var hyggelig å komme hit. Jeg kommer til å være her litt og høre på hva andre har å si her. Hvis det er noen som har noen spørsmål til meg om Arbeiderpartiet eller ønsker å kommentere noe av det jeg sa til meg direkte, så gjør gjerne det. Lykke til med konferansen og ha en fin dag videre. Takk.